Mange foreldre er bekymret for at skjermbruk skal ha negative effekter på barna sine. Men det er mulig å gjøre tiltak som gir en sunnere skjermbruk. I denne videoen gir jeg deg kunnskap om hvordan skjermbruk påvirker søvn, og et enkelt råd om hvordan du kan gi barna sunnere skjermvaner hjemme. Jeg heter Hanne Finstad, og for 22 år siden grunnla jeg Forskerfabrikken. Her har jeg fordypet meg i hvordan barn best lærer og utvikler seg, og en veldig viktig faktor her, det er søvn. Hjernen restituerer og fester ny kunnskap i hukommelsen når vi sover. Og da blir mye skjermtid bekymringsfullt. For lyset fra skjermen kan forstyrre noen spesielle celler i øynene, og det forstyrrer igjen den biologiske klokken som regulerer søvn. Det viser en gjennomgang av hele 67 ulike studier som så på sammenhenger mellom skjermbruk og søvnkvalitet. Problemet er størst for tenåringer, for i denne alderen får de uansett en forskjøvet døgnrytme som gjør det vanskelig å sovne om kvelden. Og da kan mye bruk av skjerm forsterke denne effekten. Så tenker du kanskje at det bare blir krangling og uro hvis du skal nekte barna dine å se på skjerm om kvelden. Her tenker jeg det kan hjelpe å fortelle om hvor viktig søvn er for trivsel og læring. I tillegg kan det være lurt å erstatte skjermtiden med noe annet hyggelig, som å lese en bok eller høre på en lydbok. Og for mindre barn kan man selvfølgelig lese høyt. Klikk på lenken under, så får du flere råd fra meg om hvordan barna dine lett kan få sunnere skjermvaner. I neste video skal jeg fortelle om en annen og lite kjent effekt av mye skjermbruk. Jeg skal også gi noen flere råd om hvordan dere kan få bedre skjermvaner hjemme. Og forresten, tusen takk for all respons på forrige video. Da fortalte jeg om hvordan mye skjermtid påvirker barns utvikling negativt.